Vi får ta som hvordan vi falta heiltøl vid desimaltøl. Det kan säga 4 ferner 3,5. Hva blir det? Hvis det er lett tøl, og hvis man klarer å rokne til høtten, så kan det være lett å si både det sånt å si, jeg får først å si 4 ferner 3, da vet jeg til 12, og 4 ferner et halvt til 2. 4,5 rubber er 2 rubber til sammans, så legger det at 3, og så får jeg 14. At det er matte, men dette her blir best til å gjøre sånn kjøtt i høtten, så tølen er løtt å rokne. Let oss vise en annen måte å gjøre det på, som lager som alltid er lagt i eisene til tøl som er sinter torføre å rokne i høtten. Så gjør jeg det som vanlig gjør til jeg falte. Setter opp på pentamaten. Jeg har ofte til å ha stittre siffren hesmene, og til å ha flere siffren hesmene til roteligere. Så sier jeg 4 ferner 5 til 20, så skriver jeg 0 og 2 i menta. 4 ferner 3 til 12, pluss mentene, så blir det 14. Og nå er jeg livet at rokne her ikke flere siffer etter. Så nå får jeg ikke til komma nå, for jeg telja desimalene til meg. Og i roknestikken nå. Her 1 desimaler, her ønsken, til sammen så blir det 1. Så skal jeg eisne ha 1 desimal og i ursliten til meg. 1 desimal, så eisne 14,0. Og 14,0 til det samme som 14. Så vi får samme urslit. Altså, eisne her er kjøtt å gjøre, hvis man klarer å rokne til høtten, løtten tølen. Er det ikke det, så kan man bruke den gamle maten og falte på. Og det er ganske nok så snilt, vi kan ta et dømme på det. Gustav viser seg å være snilt. Let oss si 4 ferner 3,5 2 8. Nå har vi 3 desimaler her på. Så gjør jeg det samme, akkurat som det er falt, det blir alltid vid det attast, og så arbeider vi fram. 4 ferner 8 til 32. 2 og 3 ment. 4 ferner 2 til 8, pluss 3 til 11. 4 ferner 5 til 20, pluss 1 til 21. 4 ferner 3 til 12, pluss 2 til 14. Nå vil jeg rokne, nå får jeg hitte etter desimalen, hva jeg skal sette komma. Så hitte etter hvordan desimaler jeg har vi oppi rockstikken nå. Her har vi omgang desimal, her har vi 1, 2, 3, så har vi 3 til sammen. Så skal jeg ha 3 i urslit nå. 1, 2, 3 desimaler, komma jeg skal være her på. Jeg synes ikke eisene til torføre tøl, som ikke er løtt å rokne i høtten. Hei, jeg har haft flere siffer her på, men så er jeg bare rokna flere om man etter, akkurat som vi vanlig gjør da vi rokna fallstikk.